Heio, folkens, og internett. Velkommen tilbake til en ny video til Murdered Soul Suspect. I forrige episode så fant vi ut at det var jente som så moren mitt da. Så fant vi ut at hun på kirken her. Så kan vi bare fortsette der. Altså, hoppet jo ned her. Jeg er jo spøkelse da, så jeg klarer jo selvfølgelig å takle det, håper jeg. The day everything died for me. Og det var her kona døde, altså. Ikke langt ifra huset, da. Og de kan disse, vet du hva? Eavesdrap. Face it. Baxter hated the guy. I think the hate was pretty mutual. Ronan was a little rough around the edges. But Baxter, he isn't exactly Mr. Cuddly. Yeah, but you don't think he'd... I mean, a fellow cop. Or anybody. In this job, I'm surprised less every day about what people are really capable of. Selv om jeg er litt røff rundt kantene da, så ser ikke jeg ut som det er bare den type som driver og liksom går rundt og dreper folk. Kirken er der oppe på toppen, og hvordan skal jeg komme meg dit da? Skal jeg... må nok gå et sted her. men hvor er det skal gå liksom? Remove. American reveal her. Collect. Need 15 more to cover. Ok, det er bare sånn... tror ikke det er sånn viktig med å kunne finne dem, men det er i hvert fall litt greit. En vei, en vei. Mer revealing. Men jeg kan gå ned her. Du må ikke skremme meg. Nå er det godt tapt. Witness view of ice. Dette er... pirate history. Aha. Der er det åpenbart for å gå videre, men så er det åpnet litt her. Det er jo ting jeg kan... reveal, kanskje? Ja. Review my life. No one made me smile like you did, Jules. De var lykkelige sammen. De var ganske åpenbart, det kan vi se. Day at the beach. Ikke mye å se uti her, men det er utrolig stilig utsikt her da. Wow, ass. I hvert fall på flott sted da. Selv om det ser ganske gromset ut. Det er bare å komme oss til kirken her. Yes. Til kirken vi går. When you're running away, you need a sanctuary. A fristed. A place where nothing bad can touch you. But you can never escape the questions. Wow. They follow you everywhere. Jeg gjør det. Jeg er en del av deg. Spørsmålet. Men å finne svaret må liksom ut og... ut et sted for å finne. Må ut og finne det, liksom. Kirken. Må se om vi kan finne henne, jenta. Jeg har noe par hjemmesteder her, ser jeg. Need to figure out where the witness is. Vittne, ja. Hun vittnet jo demonen her. Først vil jeg sjekke om det er noen demoner. Jeg kan ikke se noen i nærliggende områder, og ingen i området her, så det gjør det bra. Men jeg liker ikke at det er noen hjemme og sånt. Det liker ikke jeg. Prosesse. Sjekke. Mind read. At least it's well lit, and there are people around. Du er folk, ja. Her er noen kan revile. Og her har vi giftet oss. There's one promise I never regretted. Ja, må liksom... for å finne måneder så må liksom... gå tilbake og se tilbake på livet sitt, kanskje. Ikke sikkert. Jeg vil holde meg unna de tingene der. Jeg liker ikke det der. Jeg liker ikke det der. Mistenker at jeg kan spåne dæmoner, muligens. Can't stop loving him. Her er det noe, reveal. En sag her! 10 år. Bell Tower Bench historie. Det er forskjellige historier jeg kan låse opp på, så det er sånn spesielt, men det virker ikke sånn. Det har med min egen historie, og det må min egen etterforskning på min død også. Det virker ikke sånn.
mer av de sågene. Ni til å åpne. Jeg vil ikke gå den veien. Så ingen demoner, i alle fall en god del. Jeg håper jeg slipper de der demoner, så det var faktisk irriterende. Jeg kan gå, komme igjennom der, men da høyder de disse. Og her har vi noe. Burn Rectory Plague. Funky ting altså, det er noen funky ting her. Men hvor i alle dager skal jeg gjøre, hvor skal jeg gå nå liksom? Jeg har jo liksom vært i alle stedene inne i kirken. What? Så jeg det, trodde jeg så, så jeg Hitler her. What? Oi, oi, oi. Rectory, kan jeg gå her? Det kan jeg. Da har vi presten selv. Her er noe jeg ikke har sett. That's the girl. Ja, hvor er hun? Wasn't there a clue about the church and the apartment? Hiding witness, momsgift, obscured photos, kanskje. Må se litt som gjennom det seg. Den er ikke vold. Church. Det er mest åpenbart selvfølgelig. Father, do you have anywhere that I could stay just for a little while? Oh, of course, dear. The church is always here to help. Yeah? I think we have an old attic you can stay in. Talk as long up. As you like. Attic. I'm up. I'm up. Staying in the attic? I better go check it out. Men hvor er alle dager skal jeg komme bort, og så kan jeg... Kanskje må vente på han? La oss se. Rest. Prosess. Bare vente på muligheten her nå. Go, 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 go. Der. Nice. Yes. Opp dit. Ja, det må være opp der. Kiddy, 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 kiddy. Ja, kiddy, kiddy, kiddy. Inn døren, muligens. Og jeg ser en hersens dæmon borte der. For jeg ser ikke noen dæmon her i nærheten. Kan du det noe med her? Going up. Det gjør hun. Skit at jeg ikke kan ta heis nå. Selvfølgelig må jeg bruke denne vanskelige veien med å gå trappen opp. Ta beina fatt, altså, på den måten, ja. Kan jeg prosesse katten? Du kan gjøre... Du holder til run while process some leisure can be jumped onto by running. Jeg vet det. Dette her er nett. Det er ikke bare en katt. Kan jeg reveal med katten også? Nice. Selvfølgelig. Reviler vi. Ny sag. Står jeg her ved dæmon og nesten hilser på han. Jeg kan execute han også. Jeg kan opp her. Aha, her var jeg. Nå er jeg litt ned med. Hvor skal vi gå? Let's check her først. Nei, det var feil. Det er ikke der jeg skulle gå i hvert fall. Og... Hvor nå? Nei... Begynner virkelig å lure meg på rett vei her nå. Åh... Godt av barn, ass. Ja, jeg måtte ha vært der siden... ...tar til et annet sted jeg ikke har vært på katten her nå. Og jeg tipper det ut jeg må gå. Opp her. Går vi videre oppover her. Skal klatre med katten også. Wow, det hadde ikke jeg visst at katter kan klatre. Altså, de kan hoppe høyt, men det hadde ikke kunne klatre. Og nytt. Hvor går jeg en sted der? Opp her. Kan jeg gå opp her? Nei, ikke opp der. Opp her. Bra høyde opp. Klatrer vi oss videre opp her. Så inn gjennom her.
Get or Eric completed. Jeg tror jeg skal faktisk ta og avslutte rekord i 30 minutter. Så hvis du er ny til kanalen, så må du snart bli abonnere. Del med vannet, kom så trykk på tommel opp, da satt den også brys på. Så inntil neste gang, folkens, så snakkes med deg. Hei, hå.